står vi på en sån liten gangbro. Den hopper ut. Den här kommer så till att sticka av. Jag har skicklig følelse på att det här kommer sticka av. Vi kör en ultraball. Hej allesammen och välkommen till Pokémon-serie. Idag så ska vi ner till Grynløkka och farma lite Charmander, hoppas jag. För jag ska upp till Nordisk Green. Så planen idag det är att lage en Pokémon-video och så är det att lage en vlogs-video för nu är det en god stund sedan som jag sedan jag lade ut en bara vlogg eftersom att det har varit väldigt mycket Pokémon. Jag hoppas dere syns det är grejt att det blir lite Pokémon för tiden. Och jag ska pröva att lage en Pokémon-video och en vlogs hver dag sånn att det blir fördelat lite runt då eller möjligen så kanske kommer två videor om dagen. Jag är lite osäker. Uansett, jag vill tacka er för 730 subscriber. Det är ett stort tal för mig. Utan er så hade jag aldrig nått så långt, så ni förtjänar en tummel upp. Det är lite min grej att säga si tummel upp. Så nej. Klockan är ju lite över 6. Så det får bara vara med på turen. Da har det spawnet litt Magikarp, noe jeg er veldig fornøyd med. Og jeg kastet ballen, traff den første forsøk, og jeg klarte å catche den. Yes, det gjorde vi. Jeg blir alltid glad når vi klarer å catche Magikarp. Fordi Magikarp er en god fisk å ha. Vi har en, nei vi har ikke en tidler, den ble borte. Nei, den ble borte. Jeg er nå fremme på min farmingplass, som min gode venn Lloyd, han viste meg det. Nå tenkte jeg ta og spinne litt for å få litt pokeball. Nå fikk vi tre stykker. Vi har ikke sett noe Charmander enda. Det er litt skuffende, men det kan være det litt tidlig ute, men vi kjører en runde rundt. Det går egentlig bare rundt og bare kjøre rundt. Sånn ser området ut, hvis dere lurer på det. Ellers så er det en Goldeen som har spånet opp, som ikke er så veldig, veldig, veldig happy for. Men vi har en sel da. Skal vi se. Sånn der. Jeg vet ikke om det ser det så godt. Den selen er jeg litt mer interessert i. Vi fant en Charmander i 527. Det er ganske greit. Vi kjører Berry og Pokeball, eller vi kjører en Great Ball kanskje. Usikker vi prøver. Andre forsøk, skal se om vi klarer det. Nå står vi på en sånn liten gangbro, den hopper ut. Den her kommer så til å stikke av. Jeg har skikkelig følelse på at det her kommer stikke av. Vi kjører en ultraball. Klarer den på en ultraball da? Den likte ikke Great Ball. Der jeg fikk den. Det var imponerende. 527. Det er ganske innenfor, altså. Vi skal ta og spinne litt. Vi fikk en nytt egg. Lurer på om det 10 kilometers egg. Det var det. Det liker vi. Vi aktiverer en 10 kilometers egg. Nå ble jeg veldig glad. Fant en Charmander, eller hvordan man uttaler. Jeg vet ikke om det heter Charmander engang. Ja. Jo, Charmander. Og nei, 527. Det er bra. Klarer jeg å få 600, så er det jo bare topp, tippel topp. Vi har jo en mer Charmander her som spawner opp her. Så det er egentlig bare en sirkel jeg kjører rundt, som jeg nevnte. Jeg kjører bare rundt og rundt og rundt, så jeg får mye spennende på veien. Det gjør jeg. Det er ikke lenge til jeg leveler, altså. Dæven. Jeg er så close level 24. Jeg er så close at det er rett og slett skummelt.
mener jeg da. Fant en Horsey, og oi, så den prøver å kaste den rett på alpen der. En Horsey, når man evolver den, så blir den faktisk veldig pen, synes jeg. Jeg tror jeg har to eller tre evolvet versjon av denne her. Det var en som, som var på streamen min i går, som hadde lyst til at jeg skulle lage litt Evolve-video, så jeg tenkte å lage litt Evolve-video og et setup-video da. Vi fikk den her. Den her var ikke så veldig bra, men vi tar vare på den. Det en Shamaner her, og så har vi jo, ja, Drowsy og de standard Pokémon da. Så skal vi sjekke om vi klarer å komme seg opp på den her. Nå det litt ufokusert, men det greit. Så der, da var fokusen fiksa. Jeg driver egentlig og skal se. Jeg nærmer meg den ene nå, det gjør jeg. Skal den være i rett i nærheten av et eller annet sted, faktisk. Der var, nei, det var Starview. Vi kan jo vi kan ta en titt på Starview, kan vi ikke det? Den i level 169, så det jo ikke så veldig mye, det det ikke. Nå det litt vanskelig å konsentrere seg og kjøre, se på veien jeg kjører på, og ja, kaste da, men vi fikk det til. 169, det skal, som jeg sa, det skal være en i nærheten, så det her blir spennende. Der fant vi, ja, det var to av dem. Den ene forsvant, det var litt synd. 334 var den her på. Så fortsatt så har jeg den høyeste på 529, eller nesten 530. Vi bruker en Great Ball og en da Raspberry. Ja, jeg kaller det bare en Berry, ja, fordi det kortere, bare kaller det Berry. Vi skal se, vi fikk den her. Nei. De kjører en Berry til. De her veldig hissige Pokémon, faktisk. Jeg føler egentlig at de ikke så veldig glad i Berry eller baller. Så jeg har brukt nå tre baller, cirka. Great Ball, fordi jeg bommet litt på det. Den ikke glad i, virkelig glad i det, så den her kommer virkelig til å stikke av, tror jeg. Jeg har litt følelse av at den kommer stikke av. Jeg håper på at den ikke stikker, for det kjekt å ha, selv om den veldig lav. Se her, der stakk den av. Det var kjedelig. Nå har vi et egg, så den popper opp. Det 5 kilometer egg. Det kan være dårlig, det kan være bra. Og Psycho Duck. Vi har et til egg. La å klekke den opp. Jeg håper jeg klarte å uttale det der riktig. En Slowpoke. Slowpoke er... den var Slowpoke da. 659. Den har en god odds og blir en bra da Gold Duck. Vi har enda ikke klart å levele opp, se. Det har vi ikke. Magikarp! Magikarp! Dette her en god fisk. Jeg alltid glad å få den fisken. Den fortjener en, så klart, en hashtag tommel opp. Eller bare rett og slett en vanlig tommel opp. Jeg veldig glad i den fisken. Så det veldig viktig å ta opp sånne der Pokémon stopp. Jeg litt usikker om det heter Pokémon stopp eller Pokestopp. Jeg tror det heter Pokémon stopp. Dette her imponerende å se hva vi får i... Der ser jeg Magmar, til og med. Den var ikke den stor, den Magdaren. Den kun i 475. Det litt skuffende, altså. Nå har jeg den der... Jeg har Magdaren, så det jo ikke verdens undergang. Men det veldig kjedelig å få noe så lite, altså. Det må jeg innrømme. Vi fikk den. Det positivt. 100 XP. Magda. Ja, men den så liten. At vi egentlig rett og slett, dette kanskje vondt for dere å se, men vi sletter. Da har jeg sittet og snakket med en veldig hyggelig person. Sittet med punkt der han satte ut en lure. Og det var jo ikke så veldig mye som spånet opp det. Så jeg kjører en runde til også. Og så det å ferdig hjemover, tenker jeg. Thank you.
Da tenkte jeg å avslutte for I dag. Hvis du likte denne videoen her, ta en like denne videoen her. Kommenter ned I kommentarfeltet hvis du lurer på, eller om du har fått noe kule Pokémon. Hvis du ikke abonnert, så kan du gjøre det, fordi da kan du bli en del av Skyvisioner. Og det hadde jeg satt en stor pris på. Nå det litt mørkt der, så beklager for det. Uansett, dere får ha en fantastisk fin dag, så snakkes vi til en ny video. Ha det.